Ok, vi fortsetter. Det kom et lite spørsmål her. Hva er hvis du oppgir blankt år? Eller blankt? Altså brukeren gjør en feil. Og da er det veldig viktig at programmet vårt klarer å fange opp den feilen fortest mulig. Ellers kan det hende brukeren går ut med en statistikk som er feilaktig. Så vi må forsøke å... Vi kan selvfølgelig si til brukeren, det er din feil. Men vi gjør feil som brukere, og derfor er det viktig å fange opp de feilene fortest mulig. Så jeg har laget en... Nå sitter ingen her. Og da sier jeg, hvis å er ingenting, så gir jeg en feilmelding, oppgir å først. Flytter i fokus, setter cursor-knappen i det feltet, det gjør jeg bare for å være høflig mot kunden. Og så hopper jeg ut. Ferdig med det. Hvis boken er ingen, så gjør jeg akkurat det samme. Dette virker helt supert. Vi går inn hit. Vi går på view. Oppgir år først. Cursor kommer tilbake dit. Vi skriver 2011 for eksempel. Lag oversikt. Oppgir bok først. Vi må velge bok. Da går alt på. Hvordan så det her ut? Jo, ingen er det som heter en funksjon. Og hva er en funksjon? Men vi har holdt på med subrutiner før. Sub er det noe vi kan kalle. Det her eksempel. Kom over seg, klikk. Det er en sub, og nå blir den kalt. Jo, du bruker den klikker på knappen. Med hendelsen knappetrykk, så utfører vi hele den skiten der. Smart. En funksjon. Vi kaller den ingen. Da blir funksjonen utført. Kontroll blir overført til der i programmet vi har deklarert funksjonen. Ganske logisk. Denne funksjonen har en parameter, året, som brukeren oppgir. Sender inn hit, du overførte verdi. Så har jeg gjort en smart ting. Å er integer, sant? Nei, det er ikke det, for det kan stå alle der også. Så det kan være en string. Det kan egentlig være både integer og string masse annet. Da sier jeg ikke hva det er. Dette tillater ikke Java, og de fleste språk tillater ikke, men hvis du basic tillater, det er såkalt variantverdi. En verdi som kan ta absolutt alle mulige verdier. Litt praktisk her, for jeg har ikke lyst til å ha en feilmelding allerede her. Og så står det her at ingen er tru. Men så sier jeg, hvis den verdien ikke er null, og ikke tom, og ikke blank, i så fall setter ingen til forhold, det betyr at vi har en verdi. Så hvis du sier at å er 2012, så vil den slå til. Ingen er forhold, kommer tilbake hit. Den er forhold, utfører ikke de setningene der. Ingen feilmelding, så setter den nedover. Akkurat det. Og så gjør jeg en liten genial ting. Det kan hende at jeg får her når jeg forsøker å sjekke om verdien er litt blank. Hvis det feltet der er helt tomt, så kan jeg få en feilmelding. Kanskje da? Da sier jeg hvis det skjer feil, så skal du overføre kontroll der det står feil kolon. Så overfører kontrollen hit, og vi går ut. Og nå er ingen litt tru, men det sa jeg der. Det er akkurat det litt. Men hvis det skjer en feil, så sier jeg det betyr at den verdien er blank. Vi kan kjøre og se hva som skjer. Så det her kan dere bare kopiere inn, så kan dere forstå det senere, for vi skal snakke om det her mye. For det er ganske kompliserte ting. Vi har blankt år. Kom inn hit. Den er null, sier vi ikke basic. Is null er en ikke basic funksjon. Så denne verdien her, is null er true. Not is null er false. Den setningen blir ikke utført. Vi går ut hit. Hva slags verdi har ingen nå? True. Og siden ingen er true, så utfører vi det her. Oppgir år først. Yes. Sett fokus. Og hvor er fokus nå? I det feltet her.
opp hit. Verdien er 2012. Is 0 er false, not is 0 er true. Is empty er false, not is empty er true. Verdien er forskjellig fra blank. Da setter jeg ingen til false. Hopper over hele feilmeldingen. Og inn hit. Bok er blank, altså får du beskjed om å oppgi bok først. Så det med funksjoner, det er ganske komplisert. Dette med disse feilmeldingen som jeg har rotet inn med her oppe er litt komplisert. Men bare kopier det inn så har dere feilkontroll i programmet. Vi skal forstå det her senere. Ok, det vi egentlig skulle jobbe med nå, det var her kvartalsoversikt. Sånn, vi har laget et program som gir salg per måned, og så vil sjefen også ha salg per kvartal. Og så det kan vi gjøre, det koster 10.000, men det er ikke noe problem for oss å gjøre det. Litt arbeid er det. Og setter vi oss ned i 5 minutter, så har vi det. Da gjorde vi det her. Det er 4 kvartal i året, hver på 3 måneder. Så derfor så oppretter vi kvartal fra 1 til 4. Det var ikke så veldig avansert, for der hadde vi 12 måneder, og her lager vi 4 kvartal, så de er nærmest symmetriske. Men måneden var lett å telle opp, for vi får en månedsverdi fra datoen som er 1 til 12. Men så må vi telle opp kvartal. Og da har jeg masse if-setninger her. Hvis m er mindre enn 9,3, n er altså lik 1, 2 eller 3, januar, februar eller mars, da sier jeg første kvartal, skal vi telle opp dette antallet på første kvartal. Det er det vi har solgt i første kvartal. Hvis m er mindre enn 6, hva er m da? Ikke 1, 2 og 3, for hvis det er 1, 2 og 3, så vil vi håndtere det der. Så når vi har fått en else her, hvis ikke, da vet vi at nå er det snakk om 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, så de mulige verdier. Men hvis det er mindre enn 6, hva så verdier blir det? Jo, det blir 4, 5 og 6. Mindre eller lik 6, tror jeg. Hvis m er mindre enn 9, hva så verdier det? Jo, det er 7, 8 og 9. For de andre 1, 2, 3 håndterer vi her. 4, 5, 6, så setter vi der, så er det. Hvis ikke, ja, da må det være oktober, november, desember, telle opp i det 4. kvartalet. Så her skriver vi. Masse andre måter å gjøre det på. Vi kunne for eksempel gått gjennom her, månedsverdien og telle opp her for eksempel, i stedet for, men det er ganske like logisk å telle opp her. Tror dere det her virker? Vi skal se på det. M er her lik 12. Desember. Det vi da vil, her er det vi har siste kvartal, så det er den vi ønsker å utføre. Men vi spør, er m mindre enn lik 3? Nei, 12 er ikke mindre enn lik 3. Er 12 mindre enn lik 6? Niks. Er 12 mindre enn lik 9? Nei. Else, telt opp der. 0 på forhånd. Her har vi solgt 1 bok. Summer opp. Nå er det 4. kvartalet mot 1 bok. Opp. Neste måned er 10. Ikke der, ikke der, ikke der, også der. Antall kvartal var 1, pluss 10 bøker. Nå har vi solgt 11 bøker i siste kvartal. Opp igjen. Jeg håper vi får en annen verdi her. 9. Yes! Ikke mindre enn 3. Ikke mindre enn 6. Men mindre enn 9. Ja! 3 kvartal er 0 bøker hittil. Legger inn 20. Da har vi fått 20 bøker. M er lik 9 igjen, som er opp den 9. 20 på inngående, pluss 25, 45. 8. Der blir det, riktig. I august, skal inn hit.
1945 pluss 19, 64. Snø. M er lik 8, også her. M er lik 8, det er mest salg på høsten, men disse bøkene er 7. Fortsatt samme kvartal. 7. 6. Ha noe nytt. Vinner. Så her er det en sånn if, else, if, else, if, else. Da har vi tatt kvart av. Veldig enkelt. Det er en annen måte å gjøre det her på. Det er sånn de gjør det, men hender vi får feilmelding. Nei, vi skal gjøre det smart. Vi skal lage en variabel K. Så jeg er ikke sikker på hva som er K. Skriver jeg alternativ her. Så legger jeg på sånne kommentartegn. Vi flytter til bunta. Apostrof, kommentar. Vi har ikke brukt av programmet. Vi har ikke lest av programmet. Vi bare lest av oss. Spørsmålet er denne geniale metoden her, virker den? Nei. Jeg setter en F9 her. Jeg er ikke helt sikker på om den virker selv. Og så kjører vi og så ser vi. Her var måneden i 6. Da skulle vi ha andre kvartal. Hva er K? 3. Det var ikke bra. Grunnen for at du setter M pluss 1 er for at det skal runde ned sånn at det blir... Ja. Jeg tror at det skal skje 6 pluss... Rett litt. M er 12 da. Og K er lik 3. Det stemmer ikke. Vi vil at K skal være lik 4, sant? Kanskje. Og sånn er det jeg lager formler. Så av og til så setter jeg meg inn, så tenker jeg nøye hva som riktig formel. Og så av og til gjetter jeg. Vi kjører den om igjen. Yes! M lik 12, da var det 4 kvartal, K lik 4. Hva betyr det der deletegnet der? Det betyr heltalsdivisjon. 1 heltalsdivisjon på 4 er 0. Vent litt, 4, det er jo 3 jeg skal dividere på, ikke det? Nei, det er 4 jeg skal, ja. Yes, jeg skal dele på 4. Hvis måneden er 1, 2, 3, da blir den her 0. Da får vi 1. Hvis måneden er 4, 5, 6, da blir den 1 pluss 1 er 2. Hvis måneden er 8, da blir den 2, pluss 1 er 3.
8, det er august, det er kvartal 3. Så heterdistribusjon betyr, ta det tallet, eksempel 1 dividert på 4, hva får du 0,25? Kast det. Vi er ikke interessert i decimalen. Svaret 0. Det første når det tallet blir 4, 4 delt på 4 er 1, flott. Og da blir det 1 helt til det blir 7 heter til det på 4, det er 1. 8 heter til det på 4, det er 2. Så dette virker nå. For da ser vi i stedet for masse setninger her, så klartes vi med 1 setning. Men det var denne heterdistribusjonen som var kluet her. Vi kan jo se om dette virker videre, men i hvert fall er det enige M er 12, nå er K lik 4. Så M pluss 1, vi måtte ha 1 der. Dette betyr egentlig at det er sånn det blir utført da. Først deler han på 4, så legger han til 1. Skal vi kjøre og se om det stemmer her for andre verdier? M er lik 10. Det er fjerde kvartal, sant? Oktober, november, desember, oktober. K skal være 4. Ti delt på 4, 3 pluss 1. Ah. Stemmer ikke den her da? Vi tenker litt om her. Hvis M er lik 1, 2, 3. Da er den først lik 0, så får vi 1. Det er greit. Hvis M er lik 4, 5, 6. Da er den første der lik 1 pluss 1, og vi får 2. Men til 4, 5, 6, 7, jeg dividerer, altså det er 4 kvartal i år, jeg skal dividere på 3 her selvfølgelig. Sånn er det jeg sitter og fikser formlene mine. Nei, men altså, det er kvartalet 3 måneder. Da har vi et problem, når M er lik 3, så får vi 1 her. Sånn, nå begynner jeg å huske det her. Da har vi formlene. Nå virker det. Og hvis M er lik 3 her, så 3 minus 1 er 2, heteste blir det på 3 er 0, pluss 1, første kvartal. Hvis M er lik 4, april, andre kvartal, 4 minus 1 er 3, 3 heteste blir det på 3 er 1, pluss 1 er lik 2. Og når M nå er lik 10, 10 minus 1 er 9, 9 delt på 3 er 3, pluss 1 er 4, altså K lik 4, og vi er siste kvartal. Når du skal dele på Visual Basic, må du bruke backslash da, eller hvordan? Altså, denne delingen er helt av stedet. Hvis jeg skriver skråstrekk andre vei, da får du vanlig divisjon, og den forhøyer. Men det vil ikke vi ha nå. Derfor helt av divisjon. Skal vi se? M er lik 9. Det er 3 kvartal. K er lik 3. Stemmer. M er lik 9 hadde vi sted. Det er ganske mange nye her nå. Det er 8. 3 kvartal fortsatt. K lik 3, yes, det virker. M lik 7. 3 kvartal. M lik 7, det vi stemte. M lik 6. 2. kvartal. Yes, nå stemmer det. Det er klart at dette her har den fordelen at det er lett forståelig. Denne har den fordelen at det er effektivt. Mindre programsetning.
hvis vi skulle dele, nå er det 4 kvartal i et år, det er ikke noe problem å ha 4 uttrykk nedover her. Men hvis vi skulle dele noe inn i 100 eller 200, så ville den løsningen her vært ganske slitsom. Mens den her går uansett hva vi skal dele inn i. Det er ikke sikkert det er kvartal vi skal dele inn, det kan være noe annet, det kan være planker i forskjellige størrelser, eller hva det måtte være, sant? Så vi kan ha en haug med kategorier. Så det kan lønne seg å lære å gjøre det på en smart måte. Jeg husker at det var noe sånn minus 1 og pluss 1, og så jeg fikser og trikser inntil jeg ser at det stemmer. Og så da, altså jeg kunne selvfølgelig tenkt på forhånd, og så laget meg på papir den riktige formen. I stedet for å smekke opp en formel jeg tror virker, og så tester jeg litt, og så blir det selvfølgelig sånn er det sånn. Og litt av grunnen til du gjør det, er at du ikke er helt sikker på hvordan heterstillusjonen virker. Så det er litt visual basic her, og så er det litt matematikk. Har det vært ren matematikk, ville nok vært anbefalt at du hadde gjort det riktig på papiret først. Men det er litt av begge deler her, så det blir sånn prøving og feiling. Og så men selvfølgelig, før du stemte dette programmet så rett, så må du være ganske sikker på at formelen er riktig. Men vi så jo fort at den første formelen var feil, og så så det litt for mye, vi trekker fra 1, og så så vi, ja, nå stemmer det. Så nå er jeg 100 som ligger på den formelen rett. Da har vi vært gjennom mye. Vi har laget en månedsoversikt. Vi har laget en kvartalsoversikt. Vi har hatt feilsjekk på at år er litt blank, eller at bok er litt blank. Og vi har output i fine felt på skjemaet, så bruker vi å gå tilbake igjen. Så nå har vi laget et program, og her bruker vi på bøker, vi kunne brukt på vareopptelling og så videre. Men dette er programmer som er i bruk rundt omkring. Vi har selvfølgelig sånne programmer i Turbo-forlaget akkurat som det her. Yes, da tror jeg saver den. Så har vi litt tid, og da tenkte vi skulle diskutere en litt mer avansert funksjon. Her har vi jo, lager vi en månedsoversikt og en kvartalsoversikt hver gang. Ja, her ser du at vi sletter ikke, jeg glemte det. Vi glemte å slette kvartalsoversikten for hver gang. Det bør vi jo gjøre. Eller bare legger vi masse nye rekord. Og så, siden vi innførte den variabel K, så er det kanskje litt finere å skrive K her. Altså, det får vi bare rest. Men siden jeg bruker K for kvartal, så er det litt mer sånn pedagogisk, og så bruker K her. Yes. Det jeg kan tenke meg å gjøre er at, hvis du ser på det her, så lager vi en månedsoversikt og en kvartalsoversikt på hver kjør. Men brukeren kan få lov å velge her hva han skal ta med i kjøringen. Det er egentlig ganske lurt. Vi ser på at brukeren trenger ikke lage SQL-statement. Det er vår jobb. For vi har flotte felt der brukeren kan velge sånne ting. Jeg har laget sånne ting for bedrifter også. Masse sånne felt du kan krysse av på, sånn, bare bestilte ordre, bare tilbud, bare ferdige ordre og så videre. Og så til slutt lager jeg en flott rapport med det utvalget vi har gjort. Så de krysser og velger og sånt her. Men så akkurat som vi, bak kulissene, så lager vi en SQL-statement. Vi kunne jo selvfølgelig sagt til brukeren, skriv SQL her. Men da måtte vi drive kursing i SQL for brukerne. Og det ville fort gå i spinn med komma og punkt og alt det der. Så de har enkle muligheter her, og så tar vi de dataene og lager en SQL-setting og kjører mot databasen som lager oss. Men det er nok en ting som vår kunde kommer til å si til oss. Det kommer til å si. Når vi nå er ferdig med 2013, så vil jeg gjerne ha en månedsoversikt for alle bøkene. Så kan du si, ja, men det er ikke noe problem. Du skriver bare 2013 der, og så velger du en bok, lager oversikt, husker den, lager en ny bok, og så videre. Sånn. Men
si, ja, men det er greit nok når vi har bare 10 bøker, men hva hvis vi har 100 bøker? Jeg må sitte der og velge det 100 ganger. Så det vi ønsker å gjøre nå, som vi skal jobbe litt med neste gang, så vi bare skal tenke litt på nå, det er at vi lager en ny knapp her. Vi har en knapp som heter Vi heter en knapp her som heter lag oversikt for alle bøker. Hva vi bruker nå da? Jo, vi skal ta alle bøker som finnes i systemet, skal vi lage oversikter for dem. Og da ser vi at da må vi utvide den resultattabellen vår, for her står det bare måneder og antall. Vi må sette inn boknavnet der. Slik at jeg vet hva som bok oversikten er. Så poenget er å trykke med knappen der, hvis vi har 10 bøker, skal vi lage 10 oversikter. For det året der. Så kan det hende at den kommer tilbake senere, siden vi har med å ha for alle året. Men det skal vi vente litt med. Så, den knappen her nå da, den gjelder jo egentlig bare for den oversikten der. Så vi gjør sånn, tar vi den, putter den under den knappen der, putter vi den, det var altså pynt. Sånn, mens å egentlig gjelder for begge to. Så her kan vi velge et å. Velge boka eller skrive alle bøker og trykke der. Da får vi oversikt for den boken vi har valgt. Her skal vi ha en hel haug med oversikter. Og for å holde de fra hverandre, så må vi på en måte legge inn bok her i svaret vår. Da går vi på den, design view, der setter vi inn row, det er bok, men det er bare et spesielt. Greit, vi får den. Vi gjør det samme kvartal, design view, innsett en rad bok, tekst. Og så skal vi lage en oversikt for alle bøker. Og hva skal vi gjøre der? Jo, det er litt verre, skjønner du? Vi har et lite problem. For hvis vi ser på kodene bare nå, så den lag alle må ha noe sånn sjekk, så må vi ha en select statement. Men der skal vi, så si at jeg skal lage den lag alle. Vent, klikk i vent igjen, her, tom rutine. Så stjeler jeg en del ting her. For vi må jo sjekke at året er oppgitt, akkurat sånn som vi gjorde i sted. Men bok skal ikke oppgis. Og så skal vi ha en noen sånne select-segmenter. Kopierer de inn. Men bok har vi ikke med denne gangen. Og forenkle litt. År kan være alle år, eller oppgitt et år. Men så kommer et problem vårt her.
Jeg tok min sip. Her. Det som blir problemet vårt, vi skal løse det neste gang. Det at her pøser jeg gjennom alle bøker. Sånn? Fordi vi har ikke noe utvalg på bok. Så sier jeg nå at vi skal se på å lage en månedsavsikt for alle bøker i 2012. Hvis jeg begynner å telle opp på denne måten her, så får jeg bare en sum for alle bøker, en oversikt. Ikke det jeg vil ha. Jeg vil ha en oversikt som ser sånn ut. Om kunden har klart å forklare til oss, kan han si at du, Kai, det jeg vil ha er at det står turbok Ålesund, så står det måned 1, 2, til 12, og så under det skal det stå turbok Molde 1 til 12, og under det skal det stå turbok på syden 1 til 12. Altså, når jeg har trykt på den knappen, lag sånne for alle, hvis det er 10 bøker, så skal jeg 10 forskjellige sånne data satt nedover, med data for 12 måneder på hver. Altså, det er akkurat det du hadde til meg før, men da måtte jeg velge bok, og så til knappen, velge ny bok, så til knappen, det gidder ikke jeg. Det var greit nok, nå må vi bare 10 bøker, men nå skal forlaget ekspandere, så neste år blir det 100 bøker. Jeg kan ikke gjøre det her 100 ganger. Jeg vil ha én knapp, så kommer alle oversikten ut. I samme tabell da, under vannet nedover. Det er det vi skal gjøre. Og det som er problemet vårt kodemessig, det er at, ok, hvis å er ikke oppgitt, feil, vi velger alt, og hvis å er alle, så blir det, hvis å er alle, blir det alle å. Hvis ikke, så velger vi å, ok. Vi lager standardsett, akkurat som før, vi går gjennom alle, men så har vi et problem. Her kommer først Ålesund, så kommer Trondheim, så kommer Molde, Hulta til Bulta. Vi må jo stoppe opptellingen når vi er ferdig med Ålesund, og si, oi, lager alt, nå begynner vi med en ny bok. Sånn. Ser dere problemet? For i den filen vår, så kommer det ting hulta til bulta, ser dere det? Vi har jo klart å gjøre det før. Få en oversikt over alle bøker. Fikk vi tak i det? Yes. Når vi laget den knappen her. Den husker dere vi var inne og så på den der Select Distinct. Så her har vi en liste over alle bøker. Så nå har vi en måte å løse problemet på, er at vi må her, vi må lage et eget standardsett. På den her så sier, gi oss en liste over alle bøker, og så må vi her begrense søket til en og en bok. Så vi går gjennom tabellen 10 ganger hvis det er 10 bøker, så lager vi en månedsavsikt hver gang. Det er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på, inni her, må vi sjekke når vi skifter bok. For det første må vi få alle bøkene etter hverandre. Slik at alle målebøkene ligger på seg selv, og så kommer alle Ålesund-bøkene. Det er ikke så veldig vanskelig å gjøre. Da kan vi bare si, her. Da sier jeg
For eksempel select stjerneformuleringer og det var i bok, alfabetisk organisering på bok. Nå har vi fått alle kanskje boken først, turbok Molde kanskje først, turbok Ålesund sist. Så nå er de kommet i rekkefølge. Det her er akkurat tilsvarende som vi gikk inn i tabellen. Pekte på bok, sa oss, sa. Så sier jeg ascending. Jo, selvfølgelig er det langt nedi, nei. Ja, sier vi skibok på Romsdal, kort, først i alfabetet på turbok med T. Og her kommer Ålesund her, ja. Ja. Vi har et lite problem her, vi. Sorteringsrekkefølgen her. Ja, jeg har ikke mulighet til. Det her er en sånn virtuell maskin. Og normalt kan du sette sorteringsrekkefølge. Men når jeg sier sortert bok ascending, så skulle Ålesund komme etter sydenferien, sant? Men hva han gjør feil her? Han bruker engelsk søk, der å søkes som a. Jeg tror ikke du kan sette det i options her heller. Du har ikke det. Det er sånn sort. General. New database, Norwegian Danish. Det er veldig rart. Det står at han skal sortere norsk. Ja, shit, det er et lite problem. Men altså, jeg mener at turbok blank for sydenferien skal komme foran turbok Ålesund. Ikke dere enige i det? Turbok Trondheim kommer øverst, det er feil. Turbok Ålesund kommer øverst. Så det virker som at en eller annen måte sånn sorteringen her ikke basert på norsk-dansk sorteringsfølge. Der å skal kombineres. Men det var et detaljproblem. Så vi har to måter å gjøre det på. Det enkleste er å få tak i en liste av alle bøker, og så gjøre en månedsoversikt per bok. Jeg tror vi skal velge den. Andre måten er å se i den loopen i programmet, og så sjekke når du skifter bok. Når vi går fra Romsdal til Ålesund, for eksempel. Takle den overgangen og si, oi, nå har vi ny bok, da må vi save alt. Og så må vi nullstille, så må vi begynne på nytt igjen. Så jeg tror vi skal gjøre det på begge måter, for av og til så trenger du denne metoden for å skifte noe inn i en loop. Men det enkleste er som sagt, vi må utvide denne her, og så må vi ha en loop utenfor, det vil si at for alle bøker gjør det her. Det skal vi fikse på mandag. Det begynner å bli ganske komplekst. Men i det, min pedagogiske idé for det her, og så drar dere med opp alle Trollbergen, og så ser dere henge der og ha problemer, mens dagen etterpå sier du, nå skal vi gå en liten tur på Moldeheia. Og sier, oi, det er pinlig, sier dere. Da hadde vi begynt med Moldeheia, ville dere sagt at, oi, det var veldig godt. Så vi skal liksom kjøre frem til det blir veldig komplisert, og skal vi gå tilbake og ta enklere ting igjen, hele tiden, sånn forsøker vi å rykke. Og du går litt tilbake. For da får vi forhold med det at vi hele tiden jobber med programmering. Vi bruker ikke masse tid på å diskutere sånne ender og over og alle sånne ting. Det tar vi underveis. Så vi da konsentrerer oss om det vesentlige hele tiden. For husk på noe, første uke nå, de programmene vi lager, de er helt identiske med de programmene som industrien betaler med ganske mye penger for å lage.
Så jeg sitter og gjør akkurat sånne ting som det her i livsvikling. Litt vanskeligere ting også, men det kommer vi tilbake til, men det er stort sett det her det går på. Så det gjelder bare liksom ikke miste mot det. Og noe må dere forstå bare fordi jeg har gjort det. Sånn er det. Etter hvert som dere begynner å se ting, at det her begynner å dempe, at dere begynner å se mulighetene selv for å gjøre sånne ting. Ok, da er neste time mandag. Nei, jo, mandag. Da sier jeg bare det her, legger alt på nett. Thank you.